Ja, hallo og velkommen til en ny video. Her i Fortnite så kom det en ny season, og det synes jeg ganske kult da, siden ja, alle liker sikkert nye seasons, og jeg Mandalorian her. Så jeg var på Battle Lab, for det skal ikke det var så gå rundt her, men i dag så skal jeg kjøpe Battle Passet. For at det er liksom det jeg skal i dag, i sånn reaction liksom. Det tror jeg blir ganske bra, men siden den, jeg spurte folk om de hadde lyst til å se det, og ja, det ville de. Det første her er jo et Mandalorian skin, men det var jeg sjukt hypet på da, siden Fortnite liksom møtte vi la ut, sånn at de kom til å legge, eller at det kom til å komme som en skin. De la ut det med et uheld også, og ja. Der jeg var så bra da, at de la til Mandalorian her. Jeg er en sånn skikkelig Star Wars-fan, og jeg er en Marvel-fan her da. Star Wars ble jeg fan av før da. Men nok en feil vei. Og så er denne sangen fra den eventen. Så er det en sånn her. V-Bucks. Sånne greier, og så er det sånn spray paint. Det er ganske kul, og så Babyyoda her. Babyyoda er min favoritt Mandalorian-karakter nå. Jeg ser på Mandalorian da, så ja. Og dette var ganske kult, synes jeg. Også denne her, den er virkelig bra nå. Også se på denne her, den Razor Crest Glideren. Den er dritbra, det skal jeg virkelig... Det skal jeg virkelig spørre, så ja. Den kommer jeg til oss, og den gleder jeg meg til. Og så er det sånn greier. Den her loading screen. Sånne backpack. V-bags. Og så er det et nytt skin her. Jeg bare hoppet over den bare. Nå, jeg må bare se på den her. Den tar jeg kul nå. Det er veldig kul faktisk. Og så er det dette skin her. Det er jo kult. Jeg vet at det der ikke er fra Star Wars. I hvert fall ikke sånn jeg vet. Og så er det en emote. Det er veldig løy da. Den emoten da var litt løy nå. Det ser litt løy ut når Manda gjorde den. Og så er det 100 V-bucks igjen. Jeg bare hopper over meg sånn greier da. Og så er det en ny sånn versjon av dette skin her. Og den er litt ganske godt da. Den ser kult ut. Det så ganske kult ut. Og yes, nå kommer vi til pannekake også. Den er jo ganske kul da. Pannekake. Det gleder jeg meg til. Og så denne spraypainten. Big Axe. V-Bucks igjen. Det er ikke vits å se på oss, men dette er jo bare det samme. Og dette var kult da. Det er som det søle saus liksom. Og så er det der pannekageskin, mancake. Det var kult da. Så ser det ut sånn det smør der, jeg vet ikke om det er smør. Jeg tror det er smør. Så er det denne kule guiden her da. Også den her, den var kul da. Så er det nå at, så er det sheriffen her. Så er det hun som skjer jo. Vent, sånn her er jo Luffy her på USA, og så ligner han nest det her. Det er ikke akkurat det her da, for dette de... Det er jo smør inni der. Men jeg tror det er våpen inni, de er ikke Luffy her i USA også. Så er det der skinnet. Det var ganske kult da. Sånn dette her. Eller ikke skin, pickaxe. Så er det sånne nye styles for skin her. Er det slange som går rundt her. Så det der var kult, det er så ganske barst. Det var kult da. Så må jeg se. Nei, det var kult, synes jeg. Det var kult. Også dette skinnet, det var kult da. Det der likte jeg, det der var gøy og kult. Så må jeg se
følge på den. Den er så litt mer sånn der ut som... En sånn der... Det er ikke farger på det. Det er så mer sånn sånn der kinesisk kunst. Eller liksom, siden det er jo sånn kinesisk ut. Så, nei, det er japanske fegner. Den der tror jeg er kinesiske, det er jo japanske. Jeg kjenner litt igjen, men jeg er ikke så god greie på det, så jeg får bare beklage den. Min favoritten min her er dette av skin. Men favoritten min hele greia er så gøy Mandalorian til nå, ja. Som er ikke meg i nå. Det var kult da. Det var kult. Og så en sang der. The enemy skin. Det var kult da. Det var et kult skin. Så må vi kjøre den her. Det var kult. Så må vi kjøre den her da. Wow. Og så dette her. Jeg skal inn og ikke sitte før jeg hadde hørt at jeg hadde jo hørt de fleste skins på forhånd. Ja. Den som gladiator. Vent, nå husker jeg det. Det er denne gladiatoren som det ble snakket om på Battle Pass-traileren. Og så her. Nå kjenner jeg den mer igjen. Så dette. Dette. Og så er det sånn quest for å... Og den her. Den her skal jeg ha. Den her skal jeg ha når den kommer. Den er sånn jeg vil purchase det. For å, ja. For å gjort dette her. Den er sånn det frister litt å purchase det. Ja, det der var det beste jeg... Det er den beste ting i hele... Så det er den beste backpacken i hele... Fortnite spør meg. Den er så kul det. Så... Er det best card, tror jeg? Men nei, da så er det bare den her. Så er det noen styles her. Den. Det er skinnet her. Det er skinnet jeg jo snart på før. Det er liksom sånn styles for skins nå. Det er jo for dette skinnet her. Det er veldig kult da. Ja, nå fikk jeg invite. Men ja, nå har jeg sittet gjennom alt. Håper dere likte det. Jeg var ikke så god på å reacte på det, men jeg kan... Ja, jeg snakket litt sånn utydelig da, men uansett. Ja, da snakkes vi på en annen video. Adios!